Det heter seg at et bilde sier ofte mer enn tusen ord, og i denne videoen skal vi se på hvordan du kan sette inn illustrasjonsbilder i PowerPoint. Da går du på skillekortet «Sett inn», og så velger du «Bilder» på pil nedover her. Her setter du inn fra enheten din, fra den som ligger på harddisken din. Her kan du sette inn bilder fra internett. Det vi skal titte på er såkalte stokkbilder, eller bildearkivet i PowerPoint. Da får man opp en stor oversikt som man enten kan lete seg fram innenfor kategorier, eller man kan søke etter bilder man ønsker å bruke. Alle disse bildene som du finner her er opphavskraliert, slik at du kan bruke de i alle mulige undervisningssammenhenger, også publisere på internett. Temaet hos meg skal være elever i det jeg setter inn nå. Jeg skal vise litt forskjellig. Så skriver jeg inn elever og får opp bildet av elever på skjermen. Da kan jeg gå og velge det bildet av elever som jeg ønsker å bruke, og så trykker jeg på «Sett inn». Det bildet blir da veldig stort. Jeg må da klikke på det jeg kaller for fnottene, som er i hjørnet, for å tilpasse bildet i den størrelsen som jeg ønsker å ha. Vi kan transformere bildet ved å dra i disse fnottene. Pass på ikke dra på langsidene, for da gjør du om innstillingene i bredde- og lengdeformat på bildet. Du kan klikke her for å rotere bildet. Når du setter inn et bilde, så får du inn noe som heter bildeformat, og her får du masse forskjellig funksjonalitet som du kan drive med bildebehandling. Du får også veldig mye i forhold til design, så når du ser bortover her, så kan jeg velge mye forskjellig design hvis jeg måtte ønske det. La oss se hvordan vi setter inn utklippsfigurer. Jeg går igjen på «Sett inn», «Bilder», «Stokkbilder», og nå velger jeg utklippsfigurer. Her kan jeg også skrive elever og finne ut og søke fram bildet av elever. Jeg velger i stedet å vise dere et annet alternativ som jeg synes er veldig nyttig. I en presentasjon så er det veldig lurt å fortelle en historie. Og her på utklippsfigurer så har vi gjentatte figurer. Hvis vi trykker på en student-elev her, et navn, så kan vi få mange illustrasjonsbilder på det. Og som du ser bortover her, så er det mange forskjellige utklippstemaer. Jeg er helt sikker på når du skal fortelle en historie, så finner du en eller annen historie som kan fortelle om det du er ute etter å fortelle om. Jeg velger Rannveig, og så går jeg og velger dette bildet der Rannveig holder en plakat. Det kan jeg nemlig bruke til noe fornuftig, tenker jeg. Og Rannveig kan jo da i forskjellige positurer være temafigurer i din presentasjon når du skal formidle ditt budskap. Jeg trykker på «Sett inn», og Rannveig ble veldig stor her, så jeg gjør henne litt mindre. Men det som er problemet, det er at bildet er satt inn etter teksten som ligger bak, og da skal jeg vise et annet prinsipp vi har her i PowerPoint. Du kan nemlig høyreklikke på et bilde. Når vi flytter rundt her, så ser vi at Rannveig kommer foran klassen. Men hvis jeg høyreklikker på Rannveig og velger «Plasser lengst bak», så kommer Rannveig bak klassen. Og hvis jeg skal bruke dette i en setting her nå, der jeg for eksempel setter denne teksten inn i figuren der som Rannveig holder i dette kortet, så kan jeg gjøre denne teksten litt større. Må prøve å tilpasse den, og så «Sett inn utklippsfigur» setter jeg da på denne skjermen som Rannveig holder. La oss se hvordan vi setter inn ikoner. Jeg går på «Sett inn», «Bilder», «Stokkbilder», og denne gangen så skal jeg ta ikoner, og jeg skriver inn elever. Det var ikke mange jeg fant, men jeg fant av noen. Her er en lærer med noen elever foran seg. Jeg velger «Sett inn», så det er jo selvfølgelig variabelt hvor mye man finner. Og igjen, dra ut til den størrelsen du måtte ønske i forhold til hvor du vil ha det på plasseringen. Du kan også snu og rotere bildet og speile det hvis du måtte ønske det. Det er bare å dra fnottene over til den andre siden. Hvis du for eksempel ville her at læreren skulle peke i en bestemt retning. Til slutt, noe av det som kanskje mange av elevene kommer til å elske. Jeg går nå på «Sett inn», «Bilde», «Stokkbilder», og nå skal jeg velge «Tegnefilmpersoner». Her har jeg utrolig mange forskjellige valg. Når jeg trykker meg bortover her, så ser du hvilket utvalg som jeg har faktisk å jobbe med. Her er det jo mange forskjellige muligheter, og her kan man på en måte bygge sin egen rolleperson også hvis man ønsker. Jeg skal velge denne som heter «Full brødtekst», og her
skal jeg prøve å lage en Superman-figur. Så jeg trykker da i denne kroppen uten hode og velger sett inn. Så flytter jeg til det stedet på skjermen der jeg ønsker å ha dette bildet plassert. Så gjør jeg samme prosessen en gang til. Jeg går på sett inn bilde stokkbilder og går på tegneseriefigurer. Og denne gangen så skal jeg velge hoder. Dette riktignok hoder uten ansikter, så jeg velger da at det skal være denne personen her som har hatt på seg. Så trykker jeg på sett inn. Nå må jeg dra dette hodet bort og plassere det, og eventuelt gjøre om noe med rotasjon, hvis det nødvendig, i forhold til hvor jeg skal plassere det inn, og så videre. Her har vi mange muligheter. Jeg har også muligheten å gå på sett inn, bilder, stokkbilder, gå inn på tegneseriefigurer, og hvis jeg går på ansikter, så har vi da ferdiglagde ansikter som ligger inne her. Så hvis jeg for eksempel velger dette, trykker sett inn, så kan jeg nå dra dette ansiktet over på personen og jobbe med å prøve å få plassert den riktig. Og på den måten så har jeg skapt min helt egen rollefigur, og dette er jeg ganske så sikker på at veldig mange elever, spesielt av de yngre alderstrinnene, synes er kjempespennende.